Men dette, tilbake til dette ekskluderende samtidsbegrepet som er direkte slikt, det er en form for som Ørebakke sier, generasjonsflyktet hvor han brukte, sjåvinisme i det, og det betyr jo på en måte at den generasjonen man lever i er den store generasjonen, og de andre mister sin gyldighet. Tenk litt på dette dyre, dette vedvarende begrepet til Berso, som vi befinner oss i en fluxus, i en flyt, i en tid hvor alt flyter. Jeg tenker meg dette med dette forferdelige uttrykket med å gå ut og inn av tiden, eller ut av tiden, som dukker opp i dødsannonser og sånn. Tiden er på en måte et rom man kan gå ut og inn av, og det er sånne mentale forestillinger som gjør at man kan gjøre det. Men det er nesten sen. Men dette med vår tid er jo utpregt egoistisk. Den er kollektivistisk, og den er egoistisk. Altså, man aksepterer ikke storheten i det forgangene, og man tror mest på sin egen fortreffelighet. Det er en merkelig form for absurditet i en kollektivistisk tid. Altså, den ytrer seg også på en merkelig måte på kunsthøyskolen hos oss, hvor studentene elsker å bygge sånne hvite rom rundt seg, stenge seg inne fra offentligheten, isolere seg. Samtidig så har de et nylig lite kårhus, eller jeg kaller det kårhus, for det er det svenskene kaller det, det var det jeg så det første gang. Det er et eget hus for studentene, hvor de, som de har innledd selv, ved å handle på elevator og på loppmarkedet, hvor de nå måtte handle. Og det er et hus med gamle møbler fra middelklassehjem, som ser ut som litt sånn trivelig, nedslitt middelklassehjem, hele greia. Og det er nostalgi i det. Det er så fjernt fra den isolasjonismen som ytter om disse hvite kassene som studentene skal inn i, eller som kunstnere skal inn i, som det er mulig å få. Så vi har på en måte en slags kollektiv tanke. Kunst skal være et kollektivt fenomen. Individualister eksisterer ikke i den grad, men det eksisterer ganske mange egoister. Har jeg talt til? Du, det er ikke så mye igjen nå. Altså, ikke om at det er så mange talere, det sa jeg ikke tydelig, men så tenkte jeg et kvarter. Men de andre kan la være også. Kanskje hvis du kan oppsummere litt grann nå, det som er på en måte hovedpoenget ditt. Ja, så kan vi ta en runde på det etterpå. Kan du kanskje begynne å skrive ned også? Men ikke gjør det, jeg er snill. Jeg blir bedt om denne gangen. Nei, men hvis du vet om det, så kan du runde dette opp. Men jeg skal tilbake til dette med de store kunstnerne. Og opp igjen med historien, så har vi liksom de store grafikerne, Schongraver, Dürer, Urs Graf, kan gå på historien, Goya, Hogarth, Rembrandt. Og det er ikke tvil om at disse menneskene taler til oss. Akkurat like mye som bildet til Frans taler til oss, eller Frans taler til oss akkurat like mye, synes jeg. Jeg synes det er ganske storartet å sitte med hvert eneste arbeid her, har sin egen karakter, og det er spennende å se hvordan de varierer. De samme platene kan trykke to helt forskjellige bilder, og det er mengde variabler når det gjelder trykkteknikk her. Dette er en veldig levende måte å gjøre det på, men jeg synes Rembrandts raderinger er minst like levende når jeg ser det, og har like stor glede. Det er sånn tidløst også, på en måte som du tenker ja, ligger. Ja, og det er, jeg begynte jo med å si dette om tiden, og så er det et annet forferdelig begrep som knytter seg opp til dette med samtid, og dette er begrepet vår tid. Dette med å ha, det er jo også en form for generasjonssjåvinisme som ligger. Jeg tror vi skal passe oss for det, men da tror jeg avslutter med det. Ja, tusen takk skal du ha.